avram. Ikke straff ham. Ta hele meg. Gud, Atle. Atle, hva er det vi har gjort, Atle? Kommer du for å se på generasjonen som drikksøye, eller? Nei. Kommer du for å redde din mor? Nei. Ja, så i dag skal vi altså ikke krangle. Kommer du for å spille sønn? Jeg kommer for å fortelle at jeg har mistet min. Ja, det er visst naturens lov. Jeg mistet min for mange år siden. Fritjof er død. Herren fastsetter sin straff for oss alle. Din far visnet bort da du sa farvel. Du drepte hans sønn, selv om du levde videre. Jeg var aldri glad for at det skjedde slik det skjedde. Krøme! 7 ganger 70. Bær ditt kors selv, Atle. Du har avsatt meg. Er livet så hardt? Ja. Og vel så det. Adjø, Atle. Jeg skulle ønske jeg hadde greid å gi Fritjof den samme barndommen som du ga meg. Adjø, Atle.